Nei. Hei, hei, Martin. Hallo, Luke. Velkommen til ny episode med to gutter I The Hive. Og vi på en helt ny hive. Vi på hubben til... vi skal spille Death Run. Ja, samme her. Skal vi se, da må jeg bare finne en som... Hva det der for noe? Top players. Å ja, topp spillere. Åhå, fett! Jeg skal komme på toppen! Ok, skal vi ta den der... DR7? Ja. Ok. Så, poenget at vi skal løpe gjennom hinderløypet så fort som mulig, og prøve å komme først I mål. Veldig enkelt. Er det noe nytt her, da? Nei, det akkurat det samme som... Akkurat det samme. Så... Jeg synes faktisk det nye The Hive jo ganske kult, da. Det utvidet helt fullstendig. Ikke sant? Mm. Og så dere, vet du hva? Jeg var den første shiny Pokémon, dude! Wow! Wow! Ja, du hørte det. Han spilte Pokémon om Alpha Sapphire, og han fikk sin første shiny. Han fikk shiny Barboach. Og jeg utviklet til Whiskash, som også shiny. Haha! Ja, det ganske sjeldent, ass. Ok. Boop! These are good. Early release. Two and go. What's that? Fuck. Get up, stop. Nei, faen. Det legger så mye. Legger jævlig mye. Ja, på grunn av alle de spillerne her, da. Åh, jeg kommer nesten over. Jeg gjorde bare så at jeg ikke kan se noen av spillerne. Faen, hva skjedde? Tiden gikk ut. Det en annen pølse. Nei, fuck deg. Jeg hater deg, du bitch. Åh. Åh. En runde til, det rekker vi. Ja, vi gjør det. Ok. Samme? Nei. Hva ser jeg? Hvor du? Ja, jeg bak deg. Du jente. Nei, jeg ikke det da! Jeg gutt! Du jente på meg! Nei! Da sa at det to! Ja. Robin, se på meg. Åh! Det early release. Go. Nei, faen, jeg døva. Døva. Ok, jeg kommer over. Nei, faen! Nei! Åh! Fuck, jeg ute. Er du ute? Ja. Du jævlig enn her, Robin? Nei, ikke nå lenger. Du her? Ja. Ut av den der DR4, ok? DR4? Pop! I'm burning! Jeg er penig! Vann! Jeg vil vann!
Det går bra nå. Hei! Fuck! Faen, hvor går det ut da? Hør du? Der! Fuck! Ok. Ja, alle er glad i det her. Yes. Hva er du? Der er du! Pølsa blir sint! Nei, vi bare skipper, bare klipper den bort. Og kul, hvor er vi? Hva heter det? Det er banen heter Sonic. Sonic? Ja. Du. Nei, jeg kan ikke gjøre sånn sengen. Ok, early. Ja, ja. Gangnam Style her! Og så det, han ene! Nei! Hva? Det gikk fort, det gikk veldig fort her! Men så du han ene fyr? Nei! Han var Link! Var det Link, ja? Ja, han var det! No shit, he is! Link, ok. Whoa! Ok. Ta det med... Faderen, den falt ned. Faen, det var så jævlig vanskelig å bare ta og greier. Det legger som faen, vet du. Ja. Faen! Nei! Faen, det der var. Det samme er her. Nå skal jeg bare gå gjennom banen og bare se hvordan det ser ut. Nei, nei! Faen, jeg falt ned! Åh, er du her? Lever du? Nei! Er du død nå? Se, det er Link! Jeg ser på Link nå! Nei, jeg stikker borte. Stikker borte? Ja, jeg er ute. Jeg er med alt. Herregud, det legger seg veldig mye når vi starter løpet. Jeg vet det. Vi hører uansett, folkens. Det var vi gjorde på beste. Så du har kommet lenger enn meg, så... Ja. Bra jobba. Takk. Vel, det var det. Tusen takk for at du så på... To gutter i det her, hvis du synes det morsomt, ha en tommel opp, og så abonner deg på, og så abonner hvis du ny. Så snakkes vi i neste video. Ha det! Ha det! Hei folkens, ikke glem å abonner da. Hvis du ikke abonnerer, så kommer jeg å fange deg med min Master Ball.